Har det blitt vanskeligere å være innvandrer i Norge dette siste året? Den arabiske foreningen i Drammen mener koronapandemien har ført til mer rasisme. Forskjellige innlegg som sier blant annet at innvandrere har bidratt til koronasmitte, og at mange blant innvandrere er smitten og bla bla bla. Av egen erfaring så har dette bidratt til så mye rasisme og forskjeller mellom minoritetsgruppene og norske. Hun har flere eksempler på trakassering og rasisme. Bare det å ta bussen kan oppleves skremmende. En jente ble fysisk angrepet av en mann fordi hun ikke hadde på seg munnbind. Jeg har selv opplevd at jeg har blitt kalt stygge ting fordi jeg ikke hadde på munnbind, når faktisk munnbind ikke var påbudt, og bussen hadde bare 3 passasjerer og meg. Nasim Rizvi har også opplevd det hun kaller koronarasisme. Jævla utlending, nå må du lære deg å ta på deg munnbind. Hun er nestleder i Buskerud innvandrerråd og har klare meninger om hva som skal til for å bekjempe slike holdninger. Vi trenger mer fokus og trenger mer arbeid, mer målrettet arbeid mot dette her. Og det gjøres jo veldig mye, det gjøres ganske mye allerede, men det kan kanskje ikke gjøres nok.